Så god morgen ifra utsikten her jeg bor nå. Ikke verst. Toppen av hele dalen her. I dag er vi tidlig på'n. Klokka er nå straks 7:30. Ikke like tidlig som sist jeg gjorde dette her. Vi skal til Eidsvoll-verk. Det er dit jeg skal ta toget nå. Jeg var med på dette her i fjor. Da var det bare på Rygge. Da var det på Volvo Max. Jeg skal være med på noe som heter Last Vegas. Og Last Vegas arrangeres jo hver juni. Altså de få dagene, eller siste uka, eller siste ukene av skoleåret. Veldig kul musikk. Øyvind, som jeg har gjort ting med før, skal gjøre dette her. En annen ting er at vi skal jo trekke en vinner av en fraktkurv. Ikke en fruktkurv, men en fraktkurv, som jeg kaller det for. Og der er jo selvfølgelig jeg blitt en sånn slags jury. Da trekker en heldig vinner, og det skal jeg stå på scenen og si. Kjære Joachim, som alltid har vært redd for å framføre, altså det er rart å tenke på at jeg driver med YouTube, og tilbake for sånn 10 år til, så skulle jeg stå og framføre i engelsk forstått også, det har jeg også gjort. Jeg hadde jo eksamen i engelsk et par ganger her. Jeg hadde mye eksamen i engelsk, både på ungdomsskolen og på videregående. Tenk på det. Nei, Joachim som alltid har vært redd for å stå og framføre, til å faktisk gå fra det til å faktisk snakke foran flere tusener. Det er litt syk utvikling egentlig å tenke på. Kommer litt lastebiler, det kommer litt forskjellige ting. Nå skal jeg få alle komme innover. Jeg skal sitte på med naboen opp til togstasjonen. Å ja, det der er sand, det sitter rot. Han driver og puster opp Sander kjøpte det i huseieren min, så. Rolf skal si sånn her, ja, bussen er her oppe. Det er best for deg. Det er bokstavelig. Eivind skal ha meg til å stå på scenen i dag. Snakke litt som Øyvind, snakke litt på Harstad. Ja, nå har vi en sånn frakkkulv som skal utdeles til den beste som... Jeg klarer jo ikke det. Tenk Sofie Elise. Ja, vi har en frakkkulv. Hallo. Du må sitte bak meg. Ja, det blir meg. Her borte ble grunnloven skrevet, Silje. Wow, jeg har aldri sett i virkeligheten. Jeg har bare sett det. Yeah. 1814, nei da. Vi på Paris-telt. 1914. Ja, det er faktisk det brygget der. Der reiser det med hest og kjærre fra... Det var litt vanskelig logistikk i den tiden, kanskje? Det tok helt lenger tid. Det tok et par dager. Når du snakker om å varme opp Øyvind, vi skal ha meg opp på scenen, så det blir sånn der... Skal du ha en 3-timers foredrag? Det er sånn å snakke om bare... Ja, dette yrket her er så flott! Du har vel forberedt det, har du ikke det? Hæ? Jeg? Nei, for faen. Hallo. Jeg har ikke vokst opp med det, jeg har faen ikke kjørt ennå. Nei, ikke gi han ideen nå. Det var sikkert noen år bare, ja, men du har jo kjørt med det, nå kom her. Ja, jeg tenkte også å kjøre sånn fotball-tale, som at du skal skru på innlesning fra boka. Innlesning fra boka? Bare transportlogistikkboka, eller? Ja. Det blir den feite boka du får på begge to. Gonk! Å, herregud. Kjør sånn faen, nei da. Er det sånn fast, følg drømmen, ikke strømmen, bil, eller? Jeg har fått der to hengere, og så skulle det vært en buss også. Oi, se der, allerede opp med kranen, ja. Oi, se der, ja. Den var litt annerledes enn i... Det så ikke den i fjor, jeg får si. Nei, vi hadde ikke i fjor. Da fikk vi ikke folk til å kjøre det. Sjekk den, da. Nå har vi postel. Wow, kjør ned posten min da. Hva sikte? Har ikke levert pakka min da. Eivind, han har planlagt nå. Nå blir det Last Vegas. Det kommer til å bli helt fantastisk. Og han Jottersen er med oss i dag for å dregge i gang en konkurranse på sosiale medier der man kan vinne en fraktkurv. Ikke fruktkurv, det er fraktkurv. Ikke fruktkurv på Last Vegas, det er fraktkurv. Og der er det masse godsaker. Ja, du skal være jury. Jeg skal være jury i dag. Du som har greia på sosiale medier. Jeg ser også at dere har fått opp en sånn en i år. Ja, det blir 30. august. Og da er det kick-off i Oslo. Da på tomta til Ørsen. Oi, såpass. Ja. 10.000 kvadratmeter. Med kick-off? Ja, så mye som mulig av forskjellige kjøretøy for å vise mangfoldet i transportbransjen, muligheter. Ja, så det er mest hengeren som blir mest synlig da. Ja, den der og en der. Ja. Skal pakke rundt i hele landet. En måned. Og 2 busser. femte året vi arrangerer Last Vegas. Vi i opplæringskontoret for service og samferdsel. Og det er veldig hyggelig at vi er tilbake her for tredje gang på Nebbenes. Last Vegas flytter seg rundt omkring i hele våres distrikt. Skikkelig arrangement, så har vi jo litt sånn loddtrekning, så at alle, i hvert fall én, skal gå kjempefornøyd herifra. Og da bruker man jo lodde ut en fruktkurv. På Last Vegas så lodder vi jo selvfølgelig ut en fraktkurv. Kurven står der. Lord, kan du holde den opp? Det er fraktkurven! Gi fraktkurven en stor applaus! Jeg skal fortelle hva som er oppi der. Et par jekkestropper fra flomkjetting, genser og hua og caps, hashtag kjettingførercaps, rosa til og med, og en kantbeskytter, og så er det gavekort på enten lastsikringskurs eller grunnkurs tunge kjøretøy, og fra Tungbilskoen. Er ikke det nydelig? Og så er det et par eksklusive OSS-solbriller som jeg er på med her. Og så har vi også sagt at det skal være et reisegavekort oppi der. I hvert fall bussbillett inn til Oslo igjen etterpå. Men Joachim, du må komme opp hit. Jeg aner ikke hvordan konkurransen skal foregå. Tidligere så har vi trekt ut en fra deltakerlista, eller de påmeldte. Joachim Ottersen er profesjonell YouTuber og influencer, så han har en lurplan. Ja, vi skal jo trekke den som skal ha den fruktkurven her. Så da tenkte jeg vi skulle bruke fraktkurv. Ja, fraktkurv. Ser du det lurte meg? Det vi skal gjøre er at vi skal ta og kjøre konkurranse på Instagram, der du tagger logistikkfag, der du tar en selfie av at du er på arrangementet, og tagger logistikkfag, og da den som har det beste bildet, kan vinne den der. Det var helt nydelig! Hæ? Det er bare å sette i gang! Det er det beste bildet, så skal vi se hvem som stikker av med det i dag. Ja, hva sa vi det? Det skal jo avgjøres av en fagjury. Og den juryen består av han Joachim Ottersen! Står det bare på det beste bildet. Får du stikker? Her er en 70-lapp i baklommen, altså. Stor applaus, Joachim Ottersen! Og nå... Det er to gutta, det er som sagt det beste bildet vinner, altså! Oi, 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 oi! Det her går! Kom igjen da! Oi, oi, oi! Så her er nå den der ene... Jeg vet ikke om det var den bussen der, men... Som dere ser der da. Her er jo den jeg var med på i september i fjor, som jeg husker. Jeg var innom de forskjellige videregående og filmet. Som jeg sa i sted, vi skulle egentlig bli plukket opp en sånn. Men sånn som den bransjen her, både buss og lastebil, så går det ikke etter planen egentlig. Nei, det var litt manko på busser, så da måtte de bruke det. Det kan være jeg skal være med på det her igjen, før drømmen ikke strømmen, der de er innom forskjellige skoler. Her ser du Norgeskartet, ikke sant? Her ser du hvor de skal stoppe hen da. De skal i hvert fall starte i Oslo, skal ha kick-off til 11. august. Begynner fra Sør-Kristiansand. Arndal, Rekstadmors, Askim, Hønefoss, Åsiden, Borskogen, det er jo nærheten av meg selvfølgelig. Stavanger, Haugesund, Sauda, det er sånn landslinje inne mellom fjellet, rett sykt å tenke på. Den landslinja der, den ligger liksom mellom skikkelig sånn norgeslandskap, inne fjell og fjord, det som er. Bergen, utenfor Sogndal-landslinje, Børde, Stryn, Ålesund, Molde, Kristiansund, Trondheim, Namsos, Mo i Rana, Fauske, Svolvær, Stortland, Harstad, Tromsø, Hammerfest, Alta, Vadsø og Kirkenes. Jeg vet ikke hvor mange av dere som ser på denne videoen her, som jeg vet ikke hvor folk er fra, altså gjerne skriv i kommentarfeltet hvor det er fra. Hvis noen i kommentarfeltet her har lyst å møte meg, eller se meg i en av de stedene følg drømmen ikke strømmen skal på, så skal jeg se hva jeg får til. La meg vite med hvilke sted jeg skal eventuelt bli med, jeg kan se hva jeg får til, for jo tidligere jeg vet, jo tidligere kan jeg planlegge å eventuelt bli med på den turen her igjen da. Hashtag byyrkessjåfør. Det er en Norgesturné, en rekruttering for lastebil og buss, altså yrkessjåfør da. Sjåfør. Bussjåfør. Hver gang jeg sier bussjåfør, så må jeg bare mindre av lover oppe i huet. Kjell, bussjåfør. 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 Ikke mars på bussjåfør! Alt fra Kirkenes i nord til Kristiansand i sør. Vi får se. Og som du ser, vi har en god del lastebil her. Volvo, Scania, Scania, Volvo, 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 Scania. Og Scania, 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 Scania. er sånn alle mulige ting du kan kjøre når du kjører lastebil. Alt fra kran til vanlig disposisjon, til posten, kran som jeg sier. Berging har vi her også. Det er veldig greit opplegg da, fordi du får sett liksom bilene, noen kan du prøvesitte, ikke sant? Altså du får liksom en sånn feeling på det her da. Det er jo sånn også på følg drømmen, ikke strømmen, at du kan liksom snakke med ulike arbeidsgivere og bli lærling som han sier i bakgrunnen her. Så det er et veldig bra opplegg. Last Vegas er veldig bra, og følg drømmen, ikke strømmen er også veldig bra. Yeah! Åh, ja, hva? Ja. Ima momska. Det her er så teit, Silje. Det verste er at jeg føler meg faktisk hjemme. Brum, brum. Brum, brum. Ima momska. Brum, brum. Brum, brum. Nei, men jeg kunne sette meg med det her. Vi kjører lastebil. Jeg må sikkert fort kommentere. Jeg vet ikke Scania. Det står en Scania der. Timetrekkeren, han var det jævla fint. Du kommer sikkert til å få kommentarer. Du klir det her, bare kjør på. Ok, greit. Følg det! Ta sånn lastebil, Jonas. Det er sånn her, jeg vet nok er nok med kø. Her skal det ikke være egen kø! Eller vet du hva, det ender ikke. Det ender ikke. Nei. Det er jo egen trening å klatre opp i de bilene her. Det gidder jeg ikke mer. Kjettingføre. Nei, jeg gidder ikke. Og det vi ønsker oss da på Følg drømmen, ikke strømmetullen, er jo særdeles stor deltakelse på alle de toppene vi har underveis. Bare seg fra kickoff, som er 30. august, og fram til turnéen ender opp på den store transport- og logistikkmessa på Nova Spektrum i Lillestrøm 27., 28. og 29. september. Så vi håper vi ser igjen flere av dere. Og da er vi som politikere gjør da. Ja, det handler da om å ha et organisert og et godt arbeidsliv. Om du kjører for Posten, eller om du kjører for Asko, eller om du kjører for Borten Bråten. Det er et godt organisert arbeidsliv. Da får vi snart en faglig begrunnelse av vinneren. Har du vært inne på Instagram før? Han er litt ute etter stemningen. Da han tenker hardt nå, hvem har laget det mest stemningsfulle bildet? Trommevirvel. Og den heldige vinneren er... Slettebrøen! Slettebrøen kommer! Altså, jeg var så gira på den bolognese-bro. Vær så god. Gratulerer så mye. Slettebrøen har vunnet. Og han skal også bli logistikklærling hos Asko i Vestby. Så han har vunnet mye i år. Gratulerer. Det er litt fancy til abrasje på. Det er sånn når du sitter i bussen der, så når du sitter fremme i andre etasje, du skulle tro du traff tunneltaket. Fy faen, da. Da blir jeg... Ja, da står vi langs togskinnen her igjen. Det er en god del av kanalen min, for å si det sånn, med tanke på at jeg tar mye tog. Men om noen måneder så er det kanskje historie, hvem vet? Veldig gøy hvordan de gjorde det i år kontra i fjor. For i fjor så var det jo første gang jeg var med på det. Så veldig gøy å se hvordan de gjorde det med å få med seg liksom politikere, få med seg bedrifter, liksom vise hva dette her er for noe da. Når de på en måte skulle starte hele arrangementet, så kommer alle artistene. De satt seg i Vybussen, og så kjørte Vybussen fram, og så kommer de gående en og en ut av bakdøra. Jeg hadde jo ingen forventning om på en måte når jeg dro hit, og tenkte meg at jeg skulle stå på scenen og snakke litt og være en jury over på å velge det beste bildet. Og det beste bildet jeg hørte hvem dere ble, det var jo, jeg kan vise på skjermen her, vise frem at han er med på det, og er med gutta, og er stemning da. Så nei, jeg følte han fortjente det, for jeg føler at når folk liksom skal være med på en premieutdeling da, så føler jeg at de yngste burde få noe. Jeg håper at du som ser på deg, du vet sikkert hvem jeg er. Jeg håper at du likte at du vant premien, og håper du får godt nytte for det. Nei, og folk liker sånne videoer sånn her, og har lyst til å se mer sånne videoer der jeg er med på sånne ting, så la meg vite med en tommel opp i kommentar, fordi i år var det veldig, veldig gøy. får se hva som skjer videre. Og for så vidt, følg Drømmen, ikke strømmen-turnéen, som kommer til å skje seinsommer, som jeg kaller det for. Til høsten igjen, basically, når skoleåret starter igjen. Da får vi se da, hvor jeg kommer til å slenge meg med. Vi snakkes. All right, ha en fin dag videre, folkens.